Kjære alle sammen, kjære publikum, kjære kursdeltakere. Dette er en av de konsertene jeg har gledet meg mest til, festivalkonsert her på Folkehøgskolen. Og det vi skal få være vitne til i dag, det er helt spesielt. For det er en urframføring. Det betyr at dere er de første i hele verden som får høre det som skal spilles nå. Og den besetningen som sitter bak meg her nå, der har vi Marion, hun spiller en obo. Og så har vi Erlend, som spiller kontrabass. Og Bjørn Vidar, som spiller orgel. Og så har vi Sara her, som spiller fagott. Og Johanna, som spiller harpe. Det er ikke så mange som spiller de instrumentene, men etter at dere har hørt det, og alle andre barn i Norge har hørt det, så er det sikkert mange flere. For det er jammen fine instrumenter. Og når de er ferdige og sånt nå, og det blir en liten pause, da kan de av dere som har fått lyst til å ta et bilde sammen med instrumentene og musikerne, kan få lov til det. Det kan være litt spennende. Og etter den lille pausen vi skal ha da, da skal vi få høre våre fantastiske lærere. Så da blir det bra konsert. Men det er noen som har laget denne musikken. En vaskeekte komponist. Han heter Tormod Tvetevik, og han har slått seg sammen med en vaskeekte forfatter, Karin Moe Hennie, og de er her nå, og nå kommer de frem. Vær så god! Konsertforestillingen er jo først og fremst egentlig for dere, altså for de yngre, men hjertelig velkommen til alle. For det er jo sånn at både voksne og barn har nok til tider kjent på den følelsen av utenforskap. Det at man er alene, men egentlig har lyst til å være sammen med. Men så kan det være at man ikke alltid tør å spørre fordi man er redd for å bli avvist og få et nei. Og av og til så får man jo faktisk et nei. Og det er ingen god følelse. Og så er det sånn at den beste følelsen som finnes, er jo den noen inviterer med i lek, når man får være med. Ikke sant? Det tror jeg vi er enige i. Og den følelsen der, den håper jeg at dere har ofte. At dere blir inkludert og har noen å være sammen med. Og nå skal vi altså treffe de her fem instrumentene, for å kjenne dem bedre. Og de bare lengter etter å ha noen å spille sammen med. De lengter etter å ha noen å leke med, samspill. Men de kanskje ikke tør ta kontakt. Vi vet ikke, men kommer de til å møtes? Det får vi se. Men jeg ønsker dere god fornøyelse.
Thank you.
Mm.